Uffa meg, Laila, du skulle ikke gjort deg så mye flid. Dette var helt utrolig. Du skulle ikke ha gjort så mye. Nei, men du, jeg mener det. Du har liksom pyntet og dekket på. Det er jo så nydelig. Det er alt for mye, Laila, det mener jeg. Nei, Gud, har du bakt selv dessert også? Det hadde jeg aldri regnet med. Jeg kan ikke bake. Klarer du det helt selv? Du? Nei, jeg klarer nesten ikke å kjøpe kake engang, jeg. Det ikke for mye, det vet jeg bare lurer på. Skal du ha kaffe eller vil du ha te? Nei, ikke noe spesielt for oss. Nei, ikke noe ekstra. Tusen takk, vi behøver ikke noe kaffe. Nei, det ikke det altså, men jeg bare spør, vil du ha kaffe eller vil du ha te? Nei, jeg vet ikke. Hvis dere skal ha kaffe, skal vi godt ta det, men ikke, ellers ikke tenk at vi er her. Hva vil du ha? Vil du ha kaffe eller vil du ha te? Å ja, nei, det vet jeg ikke. Terje, hva vil du ha? Men kan du gi faen i meg, Terje? Jeg spør deg, vil du ha kaffe eller vil du ha te? Hva vil du ha da? Nei, men hei, du kan ikke bare stå i et voksent menneske. Jeg stiller deg et enkelt spørsmål. Kaffe eller te? Ta en kaffe, takk. Og du? Jeg tar gjerne te. Du tar te, men da tar vi... Du, Laila, da tar jeg gjerne koffeinfri, ja. Kan jeg få deg en koffeinfri og gjerne nykvernet? Har du sånn kvern? Kunne du kvernet litt ekstra? Er det noen andre som vil ha nykvernet? Vi tar nykvernet kaffe alle sammen, og så koffeinfri til meg. En liten sånn dash med fløte, men ikke av den der litt tykke fløten, bare den litt tynne. Den lette fløten, og så bitt litt sånn dryss med kanel. Er det noen andre som gjør?